Send mail til Olsen, sier jeg, alltid. Der er vi i gang. 3, 2, 1. Nordpodden, og her sitter vi da med advokat Årskog. Takk. Du, et spørsmål siden forrige sending som har gjentatt opp til flere ganger. Det er det med sånn samboerkontrakter. Altså, hva skjer når den skiller seg? Klarer du å forklare en sånn der... Hva er det som er standarden der? Hva kan folk forvente seg? Ja, først må jeg klare om man har vært gift eller samboer. Ja. Altså, hvis du tenker samboer først, hvis du kan ta det først, ja. Så har man jo ingen egen sånn samboerlov, samme måte som man har en ekteskapslov. Og da er utgangspunktet, hvis du da går fra hverandre når man er samboere, ja. Blir samlivsbrudd, flytter fra hverandre, så er utgangspunktet at man tar med seg det den eier på samme måte som egentlig om du har bodd sammen med en kamerat, for å si det rett ut da. Okay. Det er utgangspunktet. Men så er det også kommet... Ja, hvis jeg har unger da oppi det hele, og så sier jeg at jeg er gift, ikke sant? Men la oss si hvis jeg har vært samboer da, med kona mi, at vi har vært samboere, så har vi fått to unger. Hun har vært hjemme veldig mye med unga. Jeg har vært ned her og jobbet kjempemasse. Mm. Bygde opp noen kroner i firmaer og sånne ting. Mm. Og hun har tatt lasten og bært alt hjemme for at jeg skulle få lov til å ha karrieren min, men vi har aldri gifta oss. Og så stikker jeg med alt. Ja, da kan det være at samboeren din kan ha en sak, men utgangspunktet er, som jeg sa, at man tar med seg det man eier og har, ja. Hvis man er samboere. Så har det i rettspraksis kommet noen dommer som har gitt grunnlag for noen unntak. Og sånn helt kort så går unntakene ut på at hvis du da på en eller annen måte har tilført din samboer økonomiske verdier, ja. Og det kan jo være direkte eller indirekte, sånn som du nevnte nå. Okay, ja. Og det er rimelig på en måte at man blir tilkjent et vederlag, mm. Så kan man ha et såkalt vederlagskrav. Altså den samboeren som du nevnte i sted kan ja. Ha et vederlagskrav. Det er ikke skal ha, men han kan ha det, og der blir det en skjønnsmessig vurdering ut fra hva har man på en måte bidratt med som har gjort at den andre blir tilført økonomiske verdier, ja. Og ut fra en ren rimelighetsvurdering. Så det er en veldig uklar regel. Ja, for det blir jo litt sånn uføy, hvis jeg har en veldig sterk personlighet da, og er veldig klar på at ja, men du, nå må du være igjen med unga, og nå må vi bare kjøre. Og så bare giftemål, ja, vi tar det ved en anledning, vi tar det og blir 40 liksom. Og så får jeg lov til å ture på full rulle nede på jobben, og hun kjører i skole, barnehage, smører mat, hjemme med unga når de er syke, har en liten jobb, ja. Sånn deltidsjobb, og får kanskje jobbe 40%, for det er jo noen sånne tilfeller. Ja, noen sånne tilfeller er det, og da i alle sånne tilfeller som jeg har vært borte i, mens man er samboere, så anbefaler jeg å skrive en samboeravtale. For det, i og med at man ikke har en egen lov som dekker dette på en så god måte som ektefeller har, så er det samboeravtaler som er utgangspunktet. Hvis man velger å leve sånn uten samboeravtale, så må man vite at man lever litt i det uvisse hvis det blir slutt. Da er hovedregelen at man ikke har noen krav. Men hvis disse unntaksvilkårene er oppfylt, så kan man ha et krav. Det er ikke sikkert man har et krav, og det er heller ikke klart hvor stort det kravet er. Og så er det jo men samboeres stilling har jo blitt styrket de senere årene. Ikke så mye når det gjelder da samlivsbrudd, som du snakker om nå. Nei. Men et samboerskap opphører jo av og til også ved død. Stemmer. At en samboer dør. Og da har det jo kommet regler nå, ja, for litt siden, hvor samboere har fått en arverett i visse tilfeller. Okay. Kort sagt så må det være, er det sånn at hvis man har felles barn eller vært et langvarig samboerskap, mm. Så får det en arverett som i stor grad er liknende en ekte felles arverett. Oh, ja. Så ved dødsfall så har da samboere i større grad blitt likestilt med ektefeller. Og man kan sitte i uskiftet bo. Men da må det ha vært samboer mer enn 3 måneder, liksom. Altså det, ja, det er det. Det er et litt langvarig samboerskap, eller felles barn. Ja. Det er, da har man arverett, og man har rett til å sitte i uskiftet bo. Sånn at du da kan egentlig videreføre økonomien, eller det økonomiske, det begge eide da, tidligere. Ja. Men samboerkontrakt,
Altså hvordan bør en sånn se ut, og hvor finner den dette? Er det på Google? Nei, det kan, ja, jeg har sett mange versjoner. Det kan gjøres veldig enkelt. Det er ikke sånn at du nødvendigvis må oppsøke advokat for det, men det er vanlig, og jeg vil kanskje tilrå at man gjør det. Ikke nødvendigvis fordi det er så vanskelig å skrive den kontrakten, men fordi at man kanskje bør ha litt rådgivning på hva er det som gjelder hvis man ikke skriver, og hvordan skal dette, hvordan vil man egentlig ha det? Sånn i forhold til det du nevnte i sted, ikke sant? Hvis man innretter seg sånn da, at den ene skal på en måte helst skape mye verdier, og den andre tar seg av andre ting som gjelder fellesskapet, så er spørsmålet hvordan man skal regulere en eventuell deling av det da, ikke sant? Så, ja, for i mitt tilfelle så kunne ikke jeg kunne ikke ha drevet på sånn jeg drev på hadde ikke hatt kona mi da i det tilfellet her som har stilt opp. Nei, og nå i den sier grad, du det da. Så det blir limt fast på internett hvis du Dette var jo slett det. Nei, ja. Ja, nei, men det er jo bare rettferdig også. Ja, ja. Nei, men så det i en sånn tilfelle som du nevner, ja. Så vil jeg anbefale egentlig å ha en samboerkontrakt, for da vet man hva man har avtalt. Ja. Og det skal veldig mye til å sette den kontrakten til side. Hvis man ikke har en sånn samboerkontrakt, så må man bare vite at det er litt uavklart, og det er jo spørsmål som man kunne løse i minnelighet under samboerskapet er ikke sikkert det er så enkle å løse i minnelighet når det ikke er samboerskap lenger, og det gjør at er det en sånn kontrakt som bør skrives under med sammen med vitner og sånn, eller? Er det, det er ikke nødvendig, og det er ikke noen vilkår. Nei, men, det bør være en signatur der, da, ikke sant? Det, skal i hvert fall være en, det bør i all, hvert fall være en signatur. Ja, ja. Og vitner kan være foretrekket, men det er, ingen, det er ikke noe krav. Nei. Det er det ikke. Det var veldig grovt der. Men hvis vi nå går på ekteskap? Ja, da har man jo en lov. Ja. Den loven er fra 1991, så da har vi hatt, og vi har hatt tidligere ekteskapslover før det igjen. Da har du jo lovregler som i mye større grad sier hvordan dette skal gjøres. Og så hvis du tar, man kan ta på en måte hovedtrekken i regelverket, det er jo sånn at utgangspunktet så skal alt man eier, deles 50-50 hvis man går fra hverandre i livet. Sånn som Øystein Sunde motorsaga og delte alt på. Det er sånn. Men så er det en rekke unntak. Ja. Og de mest typiske unntakene er jo sånn typisk det vi kaller skjevdeling, som jurister kaller det da. Og det går i korte trekk ut på at eiendeler som du hadde, for eksempel et hus eller noe annet, før man gifta seg, og fortsatt eier når det, eller det bruddet oppstår, det kan du skjevdele, altså holde uten fordelingen, ikke dele med ektefellen din. Og eiendeler som du har arvet underveis i ekteskapet, og fortsatt har i behold når ekteskapet oppløses, det kan også i utgangspunktet skjevdele og ikke dele. Og så er jo dette med særeie, har du sikkert hørt om. Ja. Man kan jo avtale et særeie. Og da vil jeg si at man avtaler at det og det skal ikke deles. Så hvis vi tar et sånt korte trekk, så utgangspunktet er en likedeling, og så er det en rekke unntak. Det kan være særeie, da er det avtalt hva som skal holdes utenfor delingen, eller det kan være såkalt skjevdeling, som i hovedsak er det man eide før man gifte seg, man har fått i arv mens man har vært gift, eller gave mens man er gift, og fortsatt har i behold. Men det alle klager på, da, la oss si hvis jeg gifter meg med herr Olsen, og så er han en makelig kar, ikke veldig gira på å gjøre så veldig mye ekstra, liker å sove litt lenger om morgenen, og ikke så veldig interessert å være med å produsere noe som helst, stort sett egentlig ganske fornøyd med den sommerjobben som han har i lørs. Forholdet er litt på hell, men det går i 2, 3, 4, 5 år, som ofte gjør før folk skiller seg, og jeg peiser på for full rulle, og jobber og bygger opp et firma, får ting til å rulle og gå, og så sier han Olsen at nå vil jeg ikke mer skal skille meg. Og da vil jeg føle meg forferdelig urettferdig hvis jeg da har drømt, sovet, pustet og jobbet for å få til dette selskapet, så skal han ha halvparten av det. Ja, det er det mange som opplever, men det er dessverre utgangspunktet. Det er dessverre utgangspunktet hvis det er verdier som er skapt under ekteskapet, uavhengig om den andre bare støkker kjeppelhjulet. Ja, uavhengig av hvordan det er skapt. Ja.
Så frem til ikke da kommer av inntekter fra ting du hadde før du gifta deg, da, eller arv, altså hvis det verdier som rett og slett er skapt ved arbeid da, eller annen virksomhet under ekteskapet, så skal det utgangspunktet deles 50-50. Det er den klare hovedregelen, og det er det mange som synes er veldig urimelig. Og det er typisk i sånne tilfeller at man gjerne har en ektepakt. Men ektepakt, man må jo være enig i begge ektefellene. En ektepakt er jo ikke gyldig med mindre begge parter har signert på den ektepakten. Mm. Altså laget et særeie. Mm. Så det er greit å gjøre før du blir uvenner? Det bør man gjøre før man begynner å bli uvenner, ja. Er det egentlig greit å gjøre? Altså jeg skjønner problemet folk, for i det jeg skal gifte meg med en Roy, da, mm. og så begynner jeg allerede, altså... greit, hvis jeg kommer fra en gård, da, den har løgget familiens eie og sånne ting, så vil alle forstå det at vi skal ha en særeie på den. Det er noe som har gått i arv. Mm. Den er mer forståelig, mm. mer spiselig. Men hvis jeg sier at, jo, men du, jeg har noen forretningssider og kommer til å jobbe på det, og det ønsker jeg at det er jeg som skal eie, uavhengig av hva som skjer etterpå, mm. og så da vil han si, ja, men elsker du meg ikke, stoler du ikke på meg? Ja. Det er ganske kleint å dra med han da inn på et advokatkontor, ja. Allerede ved giftemål, og så... Hvis om at det giftemålet her går til Lundas. Ja, det er det, men det er, hvis man skal prøve å holde hodet kaldt, da, ja. Så er det i hvert fall verdt å vurdere om man bør gjøre det. Og det som jeg ser på som særlig viktig er jo typisk hvis man bygger opp en virksomhet som også er arbeidsplassen din. Ja. Ja, da blir det ekstra. Så er det ekstra vanskelig, ikke sant? Hvis... Du kan tenke deg selv, hvis du bygger opp en virksomhet, ja. Der jobber du. Og det er jo er stor verdt, tilfelle. Den er verdt et eller annet, ja. Som man da etterpå kan krangle veldig mye om. Da. Hvor mye er det verdt? Ja. Og så skal man da gi fra seg halvparten av verdien. Det kan jo nok til at firma konker, da. Det kan tenkes. Og det gjør at man bør tenke gjennom sånne ting. Da. Er det vanlig at folk gjør det? Er det mer vanlig enn jeg kan tenke meg, eller er det mange som tør å ta den samtalen? Ja, man ser jo, altså ektepakter, de er gyldige mellom parter, bare det er signert. Men for å ha gyldighet overfor kreditorer, så må de registrere seg i Brønnøysund. Oh, ja. Og det er jo offentlig tilgjengelig. Ja. Så der oppe kommer det noe tall på hvor mye ektepakter som finnes. Og det tyder på at det er mange som gjør det. Ja. Altså det er et stort antall ektepakter som registreres i Brønnøysund, og jeg har bistått mange som vil ha ektepakt. Og det typiske tilfellet er jo nettopp det du nevner, at hvis man driver en virksomhet, så vurderer man å ha behov for å ha en ektepakt, for å ha trygghet. Da. Og så må man prøve å finne en avveining på hva man, eller de to det gjelder, da, mm. synes er riktig. Hva er det som gjør at... typisk, hvis du tar det tilfellet du nevnte i sted, at en er hjemme og liksom er veldig mm. backer opp, er serviceperson og bidrar på en måte på sin måte, da, men kanskje ikke direkte i det som skaper verdier, så er jo, man kan jo alltid lage ektepakter hvor man liksom avtatt at den personen er med på en bit, for eksempel, men kanskje ikke større enn at man vet at denne virksomheten vil tåle det, hvis mm. det skulle skje. Men det kan gå andre veien også. Det kan jo være på en måte at eksempel kona mi da, begynner et selskap og kjører det og går det. Og jeg ikke er så ivrig på det, men jeg vil ikke begrense henne. Og så kan hun også sette oss vanvittig i gjeld. Og så arver jeg plutselig den gjelda også. Altså, for det kan godt at jeg ønsker å fraskrive meg den ansvaret. Da. Ja, gjeld arver du ikke. Jeg vet ikke hva mente du med det. Nei, altså, nei, det vil si at hvis vi blir skilt, da, eller altså ja. at vi får masse private kreditorer på grunn av den forretningen som har drevet. Og så er det hun som har stelt i stand det, men det går jo utover meg også. Da. Ja, nå vet jeg ikke om det egentlig gjør det hvis ikke det er pantsatt i ting. Altså, ja, da må det pantsettes i det felles huset da, i så fall. Ja, altså hvis... Men da kan det bli pantsatt i hennes del av huset da. Ja, og det er jo hvis man... Ja, det er riktig. For da slipper jeg på en måte at, ok, hun konker der, og så kommer namsmannen og skal ta huset, men da får han bare tatt halve huset. Ja, det er det. Det er det. Så det kan jo være en sikkerhet begge veier, dette. Det er jo ikke bare hvis ting går bra, det kan jo være hvis et firma ja, går dårlig. Det har du helt rett i, og det har vi mange, eller har jeg hatt ganske mange saker på. For det må være frustrerende. At, ja, det er helt riktig. Altså, sånne saker er det ganske mange av. Det er at ektepakter lages rett og slett for å sikre trygghet på hvem som eier hva. Og det kan være både hvis en virksomhet går veldig bra, ikke sant? Ja. Som vi snakket om i sted. Ja. Ja.
Men også motsatt, hvis den virksomheten går veldig dårlig, altså det eksponerer på en måte ektefellen, da, eller ekteskapet for økonomisk risiko. Da går hytta du har valgt sammen, ja. Grant, den bare... Og, da, og det gjør at du ofte har ektepakter som sier at sånn som skal være særlig for den og den, for da vet jo den kona eller den mannen da, som ikke driver en sånn virksomhet som genererer økonomisk risiko, at ok, hvis det går til helt skjeis, så har jeg i hvert fall den. Den er helt utenfor. Den er det ingen kreditorer. Men det må registreres i Brønnøysund, som sa. Ja, det må registreres. Det hjelper ikke å bare skrive hjemme på kjøkkenbordet. Det er to regler. Den må uansett registreres i Brønnøysund. Ja. Og hvis det gjelder fast eiendom, så må den også registreres i Statens kartverk. Oh ja, så er det krav om en dobbelt tinglysning. Der er jo kanskje lurt å prate med advokat akkurat der, da. Ja, så det er veldig typiske problemstillinger. Så det tenker jeg sånn med ektepakter og særeie, så... Det er typisk aktuelt i tilfeller hvor en av ektefellene, eller kanskje begge, driver næringsvirksomheter. Mm. For det er jo da man har ofte kanskje potensialet til eventuelt gjøre det veldig bra, ikke sant? Og samtidig har man risiko som kan gå ut av ektefellene i fellesskap. Da. Ja, for jeg har jo hørt om de historiene der, og på en måte at de har litt hus og hytter og litt forskjellige ting. Og så driver mannen på å kjøre på med noen forretninger og ditt og datt. Og så drar han på seg hjerteinfarkt og stuper. Og så har den på en måte pantsatt hele huset, pantsatt hele alt. Og så har ikke den butikken gått så bra som kona trodde. Han var lånt opp etter øra, og det er kreditorer. Og så står det der da med tre unger, og kemneren og kreditorer skal ha både hus, hytte og bil. Da er det rimelig på scratchet. Sånn kan det være. Så i sånne tilfeller så kan man jo vurdere, altså det som er mitt råd i nesten alle sånne tilfeller, det er man kanskje hvis man har handlingsrom til økonomisk da, ja. Å sikre noen verdier, ikke sant? Typisk kan man være særeie for den som ikke er en del av virksomheten. Mm. Også som en sånn balanse, eller man kaller motytelse, ikke sant? Mm. Så kan jo den virksomheten som kan vise seg å gå veldig godt, men også kan vise seg å gå veldig dårlig, bli kanskje særeie for den parten som eier og driver den da. Men allerede i det vi tenker det, både at det kan gå gærlig og gå bra, da, så gjør det jo veldig mye lettere å si til ektefellen, skal vi gå og sette oss ned mot en advokat og skrive en kontrakt på det her? Vi kan tjene penger på det, vi kan tape penger på det. Mm. Her ønsker jeg at vi kanskje skriver en slags særeie og sørger for en sikkerhet, så at det ikke skjer noe med deg hvis jeg konkurrer eller et eller annet. Altså, da er det litt lettere, da, i stedet for å si at ja, men hvis vi... Altså, ja, det er du rett i. Da får du bløta blitt på kontrakta. Ja, så spørs du gjerne om liksom den virksomheten er på vei opp eller ned, ikke sant? Ja. Men det samtaleklima kanskje er akkurat da. Mm. Men det er i hvert fall en helt fin inngang til en sånn samtale mellom to ektefeller. Mm. At man tar opp at okay, en av oss driver en virksomhet som den kan gå veldig bra, men den kan også føre til store problemer. Mm. Hvis den virksomheten for eksempel skulle gå konkurs, og han driver det i enkeltmannsforetak, så tar jo konkursboet beslag i alt som eieren har, ikke sant? Og da er spørsmålet, hva er det den eieren eier? Mm. Og nettopp i sånne tilfeller, hvis du da får hatt et særeie på den andre ektefellen, så er det på en måte klart at det er i hvert fall utenfor. Får du ikke rørt. Så vet du at liksom, da har man trygghet. Ja. Trygghet på at det er mitt, uansett om du går i konkurs, og det er ingen kreditorer som kommer. For alt kan jo skje. Alt kan skje. Så, altså, sånne saker det er ganske mange. Det er det. Andersen, vi har også fått en del spørsmål. Det er jo sikkert en kjempekomplisert sak, men det med type arv og sånn, hva bør jeg tenke på? Nå er jeg type 42 og føler meg frisk og rask. Mm. Men er det noen sånne klassiske feil der folk glemmer det med testamentet? Er det noe vi bør minnes på som kan være greit å gjøre? Ja, hvis du tenker at hvem som skal arve deg. Ja, eller... Ja, altså det... Hvis det er noe man glemmer, så er det kanskje å orientere seg om hvordan reglene er hvis du ikke gjør noe. Ja. For å gjøre det opp en oppfatning om er det sånn du vil det skal være, eller må du lage et testament som endrer det? Ja. Det, hva skjer hvis den ikke gjør noe? Ja, hvis man ikke lager et testament, så er dem som arver deg, er barna dine hvis du har barn. Ja. Og kona di hvis du har en ektefelle. Ja. Eller samboeren din hvis du har en samboer, og det samboerskapet
enten har vært lenge, eller at det er barn i samboerskapet. Ja. Det er dem som utgangspunktet arver deg. Hvis du ikke har noen barn, du dør barnløs, ja, så er det, går arven til kona di, hvis du har en kone, mm, eller opp til foreldrene dine, hvis du fortsatt har foreldre i livet. Ja. Og hvis foreldrene dine er død, så går de ned til søsknene dine. Så da er det ikke nødvendigvis at kona mi for alt, hvis jeg er barnløs? Da kan det faktisk gå til søsknene mine også? Det vil de gjøre. Det er kun kona for alt, kun hvis du da heller ikke har foreldre i livet, eller etterkommer etter foreldrene, altså det vil si søskene i praksis, eller nevøer og nese. Men kan jeg testamentere alt når alt går til kona? Ja, så lenge du ikke er barn, så kan du gjøre det. Da har jeg mulighet til å gjøre det. Da er det mulighet. For hvis jeg da er himla uvenner med søskene mine, og jeg ønsker ikke at dem skal arve noe av meg, ja, jeg er barnløs, mm, men jeg ønsker at kona mi og hennes tantebarn, at hun kan gjøre et eller annet, for det er veldig trivelig, mm, så har jeg mulighet til å låse det til kona. Ja, du kan det. Det eneste som begrenser det, det er såkalt pliktdelsarv til dine barn. Så hvis du ikke har barn, mm, så står du egentlig ganske fritt, ja, til å i hvert fall ta alt til kona di. Ja. Men hvis du har barn, så er det sånn at de reglene er nå under endring. Det kommer sannsynligvis nye regler fra, jeg tror det er fra neste år. Okay. Men sånn det er i dag, så er det pliktdelsarv til barna dine på 2/3 av det du etterlater deg når du dør. Det går til barna uansett da? Det kan du ikke testamentere bort. Men så er det sånn at hvert barn kan bare kreve, eller ikke kreve da, men bare rett på 1 million. Okay. Så det vil si at du kan testamentere over alt. Hvis du, sørger, hvis du er velstående, mm, så kan du gi 1 million til hvert av barna dine, og så kan du testamentere over resten til kona di eller til, til kamerat eller hva jeg vil. Ja. Så hvis jeg blir trollet da, på gamle dager, så kan du gjøre det. Ja, for det skjer jo sånt her, at noen kan bli litt trollet og er litt uvenner med noe. Ja, det som typisk skjer er jo, eller ikke typisk, men det jeg har vært borte noen ganger, er jo at testamentet lages jo ofte på en måte de siste årene. Ja, ikke sant? Du kom ikke og drakk kaffe. Og da er det litt sånn av og til, kan ja, det være sånn. Vi ser tilfellig at slektsarvinger da, typisk blir litt sånn snurte, fordi det plutselig er noen som man oppfatter har vært utenforstående, mm, som blir tilkjent en god del i arv gjennom testament, fordi ja, de på en måte har vært, liksom, tatt seg av, avdøde de siste årene. Ja. Så det har vi noen... Kom på oppløpssida og... Ja, kom litt på oppløpssida, for å kalle det det. Ja. Det er ikke uvanlig, men sånn er det. Det står jo testator, jeg sa det, helt fritt til å testamentere innenfor rammen av plikter. Det eneste som har plikter, sa vi, det er barna. Men jeg bør jo ikke være sendil når jeg driver med dette, kanskje, da? Det bør det ikke være. Men det er jo bevisførsel, det også, ikke sant? Ja, du... Altså, kommer du å spille veldig på meg og på min alderdom, da? Og er liksom den sønnen jeg aldri har fått, liksom, og spille på der, så kan du jo på en måte gjøre litt skadeverk, da. Ja, skadeverk for hvem, tenker du? Nei, for min ordentlig sønn, da, ikke sant? Ja, ja. La oss si at, på en måte, at jeg, min ordentlig sønn, han flytter til Svalbard, og jeg synes det er skikkelig dårlig, liksom. Jeg kunne helst tenkt på at han gikk litt på Kiwi for meg og sånne ting, og så kommer du som nabogutten, og så er du high five og ordner opp, og så kan du på en måte... Ja, altså, sånn er på en måte reglene, da, at det er... Den som lager testamentet, den som har disse eiendelene, som selv bestemmer hvem som skal ha dem etter sin død. Unntak da, som jeg sa, pliktdelsarv til barna, og i tillegg så er det også en pliktdelsarv til en kone. Ja, den er på 1/3. Røffelig. For 2/3 var til barna omtrent, var det det? Ja, det er litt mindre. Det er forskjellige regler til hvem som har arvinger og sånn, men det er, de har noe pliktdelsarv både til barn og til ektefelle. Utover det så gjør man jo fritt hva man vil. Så sånn sett så kan man jo, det er mye eller kan være mye følelse i sånne arveoppgjør, men man må jo bare akseptere at det er den som har disse eiendelene, så det er ingen som har på en måte rett til arv, det er ikke noe menneskerett det å motta arv. Nei. Det er innenfor de rammene som loven har satt. Jeg og kona har pratet litt på det, og vi har jo så klart ikke skrevet noe testament, men jeg kan nesten tenke på at vi skrev en kontrakt der vi er enige nå, om at og legger dem til sies at vi ikke skal drive og skjefordele for barna. At, altså,
For jeg har en sånn følelse at dette skjer ofte på slutten av livet. Ja. At det, på en måte at barna kan på en måte ha vært med deg i 40 år og vært en vanvittig god ressurs, gode barn, veldig bidragsgivende til familien. Og så blir jeg sur og bitter på det siste året, og så begynner liksom å herje rundt da. Mm. At vi i hvert fall har en god moral rundt på det, at døtrene våre, de skal få dele likt. Mm. Uavhengig om den ene da begynner å bli narkoman eller ikke. Ja. Så at vi på en måte tar stilling til det nå i ung alder, at det er et grunnprinsipp vi skal ha i vår familie. Mm. Uavhengig hva den ene eller andre driver med, så ja. Deler vi likt. Ja, det går an å gjøre det. Altså, testament, det er, man må lage testament. Ja. Testamentet kan som utgangspunkt kalles tilbake. Ja. Så se nå at du på en måte lager en avtale med kona di om at nå skal vi gå til en advokat, du lager et testament, og det skal være sånn og sånn. Etter ja. Oss begge så skal våre to døtre arve like mye. Og så dør jeg. Og dør du, så kan kona di tenke at nei, jeg er ikke enig i det, jeg vil endre det. Så har du adgang til å kalle testamentet tilbake. Men det er mulig å gjøre et testament, ikke, altså det som kalles arvepakt. Da. Det er ja. Et gresk ord for sikkert ikke jurister, men arvepakt det betyr at testamentet ikke kan kalles tilbake. Man kan lage et testament som heter arvepakt, som gjør at det testamentet er ikke gjenkallelig. Man kan ikke kalle det tilbake. Ingen av partene? Nei, så da er det ingen som har laget testamentene. Altså det vil si du, hvis du har opprettet et testament for deg, ja. Og du gjør det til en arvepakt, så kan ikke du ombestemme det senere. Og det samme gjelder jo da kona di. Hvis hun har laget testament som er en arvepakt, så kan heller ikke hun begynne å kalle det tilbake. Det må nesten være litt sunt. Ja, det... Det er skummelt da. Det er det forskjellige meninger om da. Det er jo litt skummelt kanskje å lage testament i ung alder, for man tenker jo kanskje ikke likt når man er 20 og 40 og 60. Nei. Men faren for kona er at vi kan være enige om at vi skal dele likt med jentene våre. Mm. Og så la oss si hvis hun går bort før meg da, og så blir jeg grumpy, som ofte gubber blir når de er 70 år, så, og begynner liksom å ha litt mye fritid, jeg har ikke så mye å gjøre på jobben mer, og begynner å fly rundt og rasle rundt med sabla i nabolaget, og så begynner jeg liksom... det er veldig fort gjort det i en sen alder at du føler at du har litt makt da. Med at ja, hvis ikke du møter opp sånn og sånn med øvrigt, så kommer jeg til å justere det testamentet. Ja, det, man har jo faktisk litt makt. Ja, man har det. Det er bare ja. Sånn det er, så det får man ikke gjort så mye med. Også, men kan du følge opp med det som jeg nevnte i stedet med at testamentet ikke er tilbake, at man ikke kan holde tilbake, ja. Det er jo heller ikke en hindring. Det kommer jo ofte kunder eller klienter, som vi advokater ofte kaller det, da, til oss, og liksom hvordan de skal innrette seg, både for å på en måte komme forbi pliktdelsarven, som vi snakket om i sted, ja. Eller komme forbi en arvepakt, altså testament som ikke kan kalles tilbake. Og det er jo dessverre for noen, heldigvis for andre, veldig enkelt å omgå. Okay. Fordi testament og arv, det handler om hva som skal skje med de eiendelene du eier når du dør. Ja. Det vil si, det gjelder jo bare det du eier på det tidspunktet du dør. Ja, så jeg kan herje på før jeg dør. Ja, så det vil jo si at i levende livet så kan du helt frem til du begynner å nærme deg, eller ligge på dødsleie da, disponere over eiendelene dine. Er det noen grense der når du ikke kan begynne å disponere, at du kan gå inn og si at der var han ikke frisk? Ja, det er... ja, det blir sånn, vi kan si at det er noe kommer på dødsleie sånn i kort. Nå snakker jeg veldig grovt, veldig grovt. Ja. Og litt unyansert, men... Men det kan man si, når man kommer på dødsleie, da begynner man å komme inn i en testamentsdisposisjon. Hvis du da begynner å disponere over eiendelene dine, ja. Da disponerer du liksom over arven. Mm. Men mens du lever og disponerer, kan selge, gi bort hva du vil, bruke opp, så er det ingen som kan si at nei, men nå har du, dette skulle jeg arve av deg. Det går ikke. Nei, men den ser jeg, for altså, du må jo få lov til å gjøre hva du vil med pengene dine så lenge du... Er ja. I den fulle fem. Og, ja, altså, og, men det er jo liksom, jeg har jo hørt dem som på en måte har gitt bort vanvittig, altså absolutt begynt å helle på året. At, la oss si at det, hvis det er meg da, at jeg begynner å bli litt surret og sånne ting, og veldig nærtagende liksom, og det er ikke mye som skal til før jeg føler at du som min sønn tråkker meg på tåa. Mm. Og i neste øyeblikk så gir jeg bort lenger en veledig organisasjon med 1 million. Mhm. Over telefon, sånn på lørdagskvelden, for at jeg er litt irritert, for at ikke du kom og kjøpte melk. Og det har jo skjedd, og der har det vært noen saker.
Der, jeg håper ikke det har skjedd ofte, men det kan sikkert skje. I hvert fall så er det ikke uvanlig å gi bort penger i godt voksen alder. Mm. Og det kan jo typisk være som du sier, at man kanskje kommer litt på kant med sine nærmeste, og så kommer man veldig godt overens med noen andre. Mm. Men det er... Hvis man skal si noen utgangspunkter, så er det, tror jeg, liksom alle må tenke at vi har ikke... Altså det å få arv, det er ingen menneskerett. Vi har ikke noe krav på det. Og arveloven gir jo da barn og ektefelle noen krav, men det er så lett å omgå. Mm. At jeg tror alle bør bare innrette seg etter at hvis en person ikke vil at du skal motta arv, så er det så lett å omgå det, at det klarer man hvis man engasjerer en helt grei, kompetent advokat. Ja. Og da tror jeg bare man liksom legger det til grunn og tenker at arv, det er noe vi kan få. Noen av oss er heldige å arve mye, andre mindre, andre ingenting. Og det er ikke noe vi kan forvente. Mm. Sånn må det bare være. Eller sånn er det da. Ja, det er fundamentet. Mm. Du pratet på at det var oppe til forslag, eller at det kanskje skulle bli noen endringer. Hva er det de tenker på å endre på? Ja, det er denne pliktdelsarven til barna, som vi nevnte. Den har jo medført at velstående folk har jo en stor testasjonsfrihet, ikke sant? For da er det 1 million til hver. Mens da de som ikke har så mye, har jo kanskje ikke noen nesten de kan testamentere over. Altså det blir bare den ene tredjedelen. Mm. Og derfor har man foreslått, og de beløpene har stått stille ganske lenge. Mm. Så det man nå har foreslått, det er at den pliktdelsarven som i dag er på 1 million per barn, skal økes til ca. 2,4 eller 2,5 millioner kroner. Ok. Så det vil gjøre at velstående personer får litt mindre testasjonsfrihet da, ja, enn det de hadde eller har i dag. Mm. Det er også andre endringer, men det er en hovedendring da, mm, i det lovforslaget som ser ut til å ende med at du får en sånn type regel. Da. Mm. Så langt oppsummert er da en samboersavtale, kontrakt, kan være fornuftig. Det er egentlig absolutt. Det er ikke bare kan være fornuftig. Jeg tror de fleste tilfeller er fornuftig. Ja. Nettopp fordi du har ingen dekkende lov. Så enten så er det å lage en samboerkontrakt, eller så er det å akseptere at det er ganske uklart hva som skjer den dagen samboerskapet opphører. Da. Mm. Jeg kjenner jo noen som har vært samboer i type 15 år, men fortsatt så er de som et ektepar, men det er bare som de aldri somler seg til å gifte seg, liksom. Men de har unger sammen og vært samboere hele tiden. Ja, da bør man nok kanskje ha en samboerkontrakt, da. For så er det å anbefale. Mm. Det er helt klart å anbefale. Mm. Fordi man har, det er mye mer uklare regler om hva som gjelder hvis du da skulle bli et brudd. Mm. Og er den gift, så er den gift. Hvis den ikke har særeie, da, så er det midten. Og da er det spørsmålet om man skal lage seg ektefakt og ha særeie eller ikke. Men eksempelvis hvis kona mi har gått bort, unga arver sin del av mora si, hun sitter på noen verdier. Hvem er det som styrer med de 2/3 av dem? Da? Jeg må gjenta det en gang til. Hvis kona mi dør, da, ja, også, kona di dør. Ja, og så sitter hun på en del verdier, da, ikke sant? Ja. Og så er det på en måte cirka røffelig 1/3 til meg og 2/3 til barna. Ja, da blir, hvis kona di dør, og hun sitter på en del verdier. Ja, og unga mine er da 3 og 7 år, eksempelvis. Ja, og det er deres felles barn. Ja. Ja. Da, det første som skjer er at du, da, når hun dør, må ta stilling til, skal jeg sitte i uskiftet bo? Hva betyr det? Det betyr at du fortsetter å disponere alt, både som du eier og hun eide. Ja. Du fortsetter å disponere det. Det er ingen som mottar arv. Nei. Når hun dør. Det kan jeg bestemme. Det kan du. Det er en rett du har som ektefelle. Ok. Og som nå samboere, altså hvis det er langvarig samboerskap, eller har barn, felles barn, har. Så det er det første. Når man har rett da til å si at ja, jeg velger å sitte i uskiftet bo, det vil si jeg disponerer alt som jeg og ektefellen sammen tidligere har disponert. Mm. Og så vil da arveoppgjøret, det vil da skje senere, enten underveis eller når lengstlevende faller bort. Altså den som lever igjen og så dør. Ja, når jeg da går bort igjen. Ja,
Så da blir det ingen... Så da arver ikke unga noe før jeg går bort? Ja, med mindre du da gifter deg underveis, for da kan du bli tvunget til å måtte gjennomføre et arveoppgjør. Da kan du bli tvunget til å gjøre det? Ja, men utgangspunktet er at da blir det ikke noe arveoppgjør før du dør, hvis du bruker den retten. Før jeg dør eller gifter meg eventuelt? Ja. Men det kan være litt sånn der, hvis kona da ser at hun på en måte har sykdom, ser jeg gå bort, og så tenker at det er husen som egentlig har styrt økonomien hele tiden, har kontroll, jeg er en løs kanon, hun ønsker at barna henne skal kunne arve noe etter henne, og mistenker kraftig at hvis August får tak i de pengene der, så kommer han til å klundre bort alt, og jentene mine har ikke en skit å arve, bortsett fra noen sprengte kreditkort etter han. Ja, da... Da bør hun gjøre noen tiltak før hun går bort. Rett og slett sannsynligvis overdra noen verdier i levende livet. Fordi den retten til å si sitt uskiftet bo, den har ektefellen. Så måten å omgå det på er jo hvis man har en ektefelle som man ser har et veldig sånn annet forhold til penger, for eksempel, da, enn det man har selv, om man har en del verdier. Og det er jo ofte sånn i et ekteskap at en er veldig god på å betale regninger og kontroll, andre ikke så god. Det er mange som er i den. Det er ikke uvanlig. Og da, må man tenke litt på hvordan man skal håndtere det. Da. Men den retten å sitte i uskiftet bo, den er der. Ja. Men det er måter hun kan sikre unga sine da? Ja, altså det jeg ville anbefalt, det var jo da å begynne å overdra noe. Altså klart, man kan jo dø brått, og dette skjer så godt at ingenting er planlagt. Men hvis man begynner å dra på året, og sånn at man... Eller at jeg er syk, og ser at dette her kommer ikke til å vare i mer enn et år eller to. Ja, da vil jeg starte å overdra midler allerede da. Hvis da det som blir igjen, og da ektefellen setter i uskiftet bo, så har man jo en del regler som er ment å på en måte beskytte de senere arvingene, men handlingsrommet for den som sitter i uskiftet bo, det er veldig stort. Ja, men hvis jeg overdrar midler, vil jeg si at jeg begynner å føre over verdier på barna og barnas navn? Ja, da blir jo ikke en del av arveoppgjøret, ikke sant? For da er det en gave som er ytt på et tidligere tidspunkt, så da... Er det begrensning med gave hun kan gi til dem? Nei, det man disponerer helt fritt, men det er begrensninger på da, som er interessant i en sånn situasjon, det er at hvis nå du, i den tilfellet du nevnte, kona di dør, hun hadde en del verdier, hun var flink på en måte med å håndtere penger, du er en litt annen type, så er det et gjeldende regelverk. Du har veldig stor frihet. Utgangspunktet er at du kan disponere det som du vil, og så er det en del unntak. Ja. Det er unntak for hvor store gaver du kan gi. Det er noen sånne snevre unntak hvis du på en måte mislighold, altså at du forvalter på en åpenbart destruktiv måte. Ja. Men de unntakene er veldig små. Ja. Så det ser man av og til tvister på, eller fortvilelse i da. Ja, men hvis hun da fører over til døtteren hennes på kontor og oppretter kontor for dem, så er døtteren hennes sin kontor, hun fører over en del penger over til dem da, hvis det er kapital jeg snakker om. Og hun da går bort, da kan ikke jeg gå inn på kontoen til jenten min og begynne å spise av de midlene. Kan jeg da som forelder si at jo, men det er jo unga mine, så de kontoene der kan jeg gå og ta ut. Hvis barna er arvet, eller hva mener du? Ja, barna er arvet. La oss si at før kona mi dør, da, så tar hun og gir hver av døtteren vår 1 million hver. Ja. For at du ønsker at det skal ikke jeg surre bort. Nei, det kan man ikke gjøre. Altså hvis barna er mindreårige, da. Ja. Så vil det jo i så fall være verger, men det vil ikke si at du kan ta de pengene og bruke dem opp. Da får ikke jeg brukt dem. Nei, det sånn vil ikke være. For da kan hun også utnevne en verge for dem hvis jeg vil det. Eller? Ja, det vil det bli på et senere tidspunkt, ja da. Men jeg kan ikke gå i banken da, begynne også å føre over årene. Det er i hvert fall et helt klart utgangspunkt at vi ikke kan gjøre. Ja. Så måten å gjøre det på er da å overdra det i levende livet. Det er det. Dette er komplisert. Ja, arv skaper jo en del komplikasjoner, og sånn blir det jo, det blir mer og mer spørsmål, og årsaken til det er jo at familieforholdene blir litt mer flyktige enn det har vært i tidligere generasjoner. Det blir litt mer flere ekteskap, det blir litt flere potensielle arvinger, og det blir, så det her blir det mer og mer spørsmål. Jeg kjenner jeg bare fikk migrene når du sa det, for nå har jeg tenkt på det som at min barn og sammen barn og hennes barn, og så har vi bygd opp noe sammen. Ja.
For det, det, der har vi en sak, da, ikke sant? Altså, jeg og kona har en datter sammen, og så har hun... Det typiske eksempelet som vi ser veldig fortvilt i, det er jo at, la oss si, du bygger opp en virksomhet. Ja. Så har du, la oss si, barn, eller dere har felles barn, da. Mm. Det er du og kona di. Mm. Du har bygget opp en virksomhet, dere har felles barn. Kona di har særkullsbarn. Altså barn fra for eksempel tidligere ekteskap. Ja. Og så går du bort, og så velger kona di å sitte i uskiftet bo. Ja. Så kan man jo se eksempler på at hun begunstiger for eksempel særkullsbarna sine. Mm. Eller enda verre, det vi ser ofte tilfelle på, at hvis dere ikke har felles barn, du er barnløs, det er kanskje det mest typiske eksempelet på sånne situasjoner. Du er barnløs, du bygger opp en virksomhet, men du har jo for eksempel brødre, du har familie ellers som jeg er glad i. Ja. Og kona di tar over dette jordskiftet bo, og velger å på en måte bruke alle midlene på seg og særkullsbarnet sitt, for eksempel, slik at det i praksis ikke blir igjen noe til brødrene dine eller søstrene dine. Mm. Og det skaper jo ofte en del sånne følelser, men det er veldig vanskelig å hindre innenfor regelverket, men det er en del rammer. Og vi ser jo av og til av saker på liksom hvor går grensene for hvilke disposisjoner man kan gjøre i uskiftet bo. Mm. Og sånne ting ser vi jo mer og mer av nå, ikke sant? Når det blir mer og mer litt sånn kompliserte familieforhold. Mm. Ja, for det kan jo bli ett barn felles, og så har jeg et barn fra før, og så har hun et barn fra før. Ja. Og så går en bort, hvordan skal dette? Ja, det blir i hvert fall mer komplisert, og det gjør at det blir mer spørsmål, og hva skal man si, heldigvis for advokater, ikke så altså blir det jo da mer jobb, rett og slett, eller det er behov for mer rådgivning, da. Ja, for da kan jo, hvis hun går bort, så kan jeg på en måte særstille barnet våres og det barnet jeg har fra før, men det barnet hun hadde uten meg, som også har en arverett til mora si i og for seg, som har vært med å bygge opp en forretning, kan jeg da la være? Ja, det er mye detaljer som jeg vet ikke om jeg kan gå inn i detaljene, for det blir så det blir komplisert, detaljrikt, men det blir i hvert fall komplisert, og, og det gjør at det blir behov for en del rådgivning i arveoppgjør. Kan det være lurt i et arveoppgjør å søke rådgivning i et sånt oppgjør? Altså det jeg ser er typisk, det typiske tilfellet er at man kommer og søker råd før man går bort. Ja. Det er jo et typisk tilfelle, da er det med å lage testament eller innrette seg for å disponere som man mener er riktig. Og så er det jo etter at man har gått bort, så er det arvingene som skal ha et arveoppgjør. Og da er det sånn at de arvingene kan jo som utgangspunkt enten gjøre som et privat skifte. Det vil si at de gjør dette som utgangspunkt, tar ansvar selv for boet. Og da er det i hvert fall vanlig å engasjere en advokat som gir noe råd og synspunkter, og at man liksom prøver å løse dette litt her. Litt midtstilt. Ja. Hvis bobehandlingen mislykkes, for å kalle det, da, at det blir bare bråk, krangling, man klarer ikke å samarbeide eller får ikke gjennomført bobehandlingen, så er det jo tilrådelig da å begjære offentlig skifte. Og det betyr at man sender en begjæring til tingretten, og så blir det oppnevnt en offentlig bostyrer, eller blir oppnevnt en bostyrer da, som forvalter boet. Da på en måte gir man fra seg ansvar etter å gå tilbake til tingretten ved bostyreren, som skal gjennomføre dette boet. Og det, i visse tilfeller så kan det være klokt. Altså, det vil jo da koste en del penger altså, som spises av boets midler. Men da, i tilfeller hvor det er litt vanskelig forhold mellom arvingen og sånn, så kan det vise seg at det er best. Så det blir jo en vurdering man må gjøre som arving. Da. Ok, skal vi gjøre dette som et privat skifte, at vi samarbeider og får til dette, eller skal vi bare begjære offentlig skifte og få inn en offentlig åpne bostyrer, som tar ansvar og styringen og får gjennomført bobehandlingen. Da. Venn eller uvenn, det er kanskje lurt å ta den turen og ha et sånt testament, da, eller bare sette seg ned og gjøre det, skrive det ned med en gang. Kan du gjøre det privat også? Kan jeg og kona skrive et testament hvordan vi ønsker å dele det nå, og det er hyggelig? Ja, nei, det er en del formkrav. Okay, altså, ja. Det er ikke sånn at det er krav at det er en advokat som har laget testamentet, men det er en del formkrav, og det skal være vitner, og det gjør at det er helt vanlig å
Ja. Det er ikke veldig dyrt heller å lage et testament. Det koster kanskje 6000 kroner. Ja. De 6000 kronene er det verdt hvis du først skal lage et testament. Ja. I stedet for å sette seg ned selv og prøve å søke litt på internett og få til et eller annet. Er du plaget med mye sånne internettadvokater som så har søkt litt på Google og så bare finner om det svarer de vil? Ja, men det er jo sånn årskog. Ja, det er jo litt sånn noen som selv... Ja, det kan jo være. Men i hvert fall, når, for å ta det, liksom bare banke det fast, ja. At man må ikke advokat for lagetestament, nei. Men jeg, altså, det er, jeg vil råde til at man først skal ha et testament, da får man koste på seg de kanskje 6000 kroner, eller hva det koster. Ja, gjør det skikkelig. For å være sikker på at det gjøres riktig, du får litt veiledning i forhold til om det er gjennomtenkte beslutninger, og det blir formeriktig, og så det er også alltid råder til, det er å deponere testamentet hos tingretten. Det vil si? Det vil si at når testamentet er opprettet, så sendes det til tingretten, okay. Og da ligger det der, sånn at når man dør, så kommer det opp som en dødsfallsmelding hos domstolen, ja. Og da fanges det testamentet automatisk opp. For det at du har laget et testament... Ja, det trenger ingen vet om. Nei, og hvis ingen finner igjen det, eller kanskje noen til og med ikke vil finne det igjen, ikke sant? Så er det ingen garanti for at det får noen virkning noen gang. Jeg kan ikke huske det at hun var et advokat. Nei, det er ikke sant. Men har du hatt tinglyst til det, så er det altså... Ja, så å deponere hos tingretten, det er et gebyr tingretten tar. Jeg husker ikke nøyaktig beløp, men det er pluss minus 1000 kroner. Ok, ja. Og det mener jeg at det er da også absolutt verdt, for da vet du, hvis du har gått til en advokat, fått et testament formriktig, du har deponert hos tingretten, da er du så trygg som du kan være på at det jeg nå har bestemt, det får virkning. Det er i hvert fall mye bedre enn å begynne å prøve litt på internett og litt sånn. Det jeg egentlig får litt ut av samtalen i dag da, på en måte i forhold til med testamentet for gifte og forskjellige samboende, at sette seg ned og ta en voksenprat rundt det, ta en avgjørelse, ja. Og eventuelt søk råd og hjelp, og få det på ordentlig på plass. Mm. Og er det samboerskap på år 3, 4, 5, eller hva det nå enn er, så, og du ikke har en samboerskontrakt, så vær klar over hva du ikke har rett på. Ja, vær for klar over at du går en risiko i møte, ja. Og uklarhet i møte. Spennende. Gleder meg til neste gang. Takk. Det kommer inn noe mer spørsmål der. Men vi kan jo, jeg tror Norge kan peppre det med masse spørsmål, men vi må ta litt og litt. Ja, vi tar ett og ett spørsmål av gangen. Hjertelig. Takk. Dette er ganske komplisert. Ja, det er liksom, jeg tenker... Ja,